Og vi fant oss jo en snøflekk oppe på Breifjellet, så vi måtte jo kose oss litt her også. Jo, hvor godt det der, Annie. Å, så lady. Første gang jeg har gått i snø i juli. Det er altså 3. juli i dag. Jeg må bare sette meg litt her. Ui! Å, herregud, hva knott og blinding og faenskap. 500 blindinger, i hvert fall. Å, lady, det er godt det der var. Å, nei, blinding, stikk av! Litt urolig filming på grunn av at jeg står og peiver på blindingen. Svær som noen bjørner. Ja. Ja, var godt, lady, med snø. Hva? Ja, var godt. Jækla forbaska blinding. Sorry all banninga, jeg glemmer av at filmer. Mamma. Å, så godt, lady. Å, ni koser seg. 3. juli 2007. Var godt, lady. Ja. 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 Å, så godt det var det der, lady. Jeg må leke. Jeg må leke med bandet det. Jeg må leke. Ja. Ja. Å, lady koser seg. Ja. Lady, ta bandet. Ja. Ja. Ja, ta bandet. Ja, ta da. Ble i vargen her. De var så happy når de fant snø. Ja, lady, er det så artig nå? Ja. Ja, var godt å kjøre til snøen midt på sommeren. Ja, det var godt da. Ja, skal vi gå videre? Skal vi gå videre? Ja da, lady, vi skal gå videre. Ja, vi skal gå videre. Uff da, Annie. Ja, uff da.